Jenta fra fjellet og Team Vinterdans. Hva slags dyr du mest glad i da, Marit? Det har vel egentlig alltid vært hund. Siden jeg var veldig liten jente, så har det vært hund i oppveksten og egne hunder fra jeg var 13 år. Så veldig naturlig å drive med mye hund. Hvor langt har du dratt bikkjekjøringen din nå? Jeg tror det kan sies å være ekstremsport, i hvert fall for lommeboka og for tida og for kapasiteten min, sånn å trene et langdistansesplan. Hva er det du skal til med nå? Nå drar vi til Alta neste uke. Starter med 14 hunder på Finnmarksløpet på lengste distansen, 110 mil. Hva forventer du å møte når du kjørte ut fra start fra Alta? Det er litt vanskelig å si, i og med at det er første gangen. Veldig spent, veldig stor respekt for det løpet. Langt. Men det jeg vet er at kjørerne sier at det er en fest og en showstart i Alta. Og så er det en restart etter 15 kilometer hvor alvoret kommer litt mer. Man setter inn de siste hundene i spannet og bytter slede, og da reiser man ut i villmarka. Er du forberedt på det som møter deg på Finnmarksvidda? I forhold til vær så må man være forberedt på det meste. For det er et langt løp, og det skifter veldig fort i Finnmark. Så det kan være plussgrader på starten, og det kan komme 40 minus på elvekjøringa, som vi kjører mye på elv og store vidder. Så jeg er forberedt på det, og gode klær og gode votter, og så går det bra. Jeg har trent veldig godt helt fra august i fjor. Hver dag, 5 dager i uka, 6 dager i uka, mil etter mil. Så det handler om å gjøre treninga og ha et godt hundehold hele året. Kan du fortelle om løpet du var med nå, 30 mil i full snøstorm? Ja, det var jo første helgen i januar. Det var meldt full storm. Og vi ble jo egentlig anbefalt å avlyse før vi i det hele tatt fikk starta. Nå ble det ikke så ille med vind, men det var mye vær og mye snø og ikke noe spor og 30 mil med brøyting. Du kom fram? Ja, vi kom fram og vi plasserte oss ganske bra også, så det var en veldig bra positiv opplevelse det. Mange kan ha drømmen om å stå bak et eget spann og kjøre, Marit, men hva er hemmeligheten å komme dit du er? Jeg tror først og fremst at du må ha en veldig interesse og viljestyrke og drivkraft bak det du gjør. Når du trener et hundespann til å løpe 100 mil, så er det såpass krevende og ekstremt at du må virkelig ville det. Og så er det viktig at du er et hundemenneske som trives med å stå bak på sleden alene i time etter time og bare se på hunderumper og synes at det er greit. Så at du har en genuin interesse for friluftsliv og hund, det tror jeg må ligge i bånd. Hva snakker du med bikkjene om når du kjører? Nei, i går så spilte jeg litt fra iPoden min, litt på høyttaler. Fått meg sånn sledehøyttaler. Så vi spiller litt musikk. Da gikk det i Mari Boine for å komme i Finnmarksmagi. Eller så vi har lange... Jeg tror de skjønner mer enn vi tror. Og toneleie, energier, de fanger opp utrolig mye bare med det. Noen ikke skal spørre jenter om, men hvor mye veier du nå før start? Nå har jeg ikke sjekket i det siste, egentlig. Men jeg tipper rundt 60. Så da... sier de at de kanskje, hvis de ikke er så flinke til å spise, ofte så mister man litt matlyst når man blir sliten og trøtt og ikke sover. Så man kan jo risikere å bli tynn og sexy i morgen.